Det var nok litt tilfeldig at jeg ble sykepleier. Men jeg kjente med en gang at dette var rett for meg. Jeg synes jo at jeg har en veldig meningsfull jobb. Jeg kommer jo tett på de som bor her. Og følger dem jo gjennom en hel dag med alt fra kjøring til jobb, handling, trening. Så vi kommer veldig tett på. Og det gjør jo at man blir jo veldig glad i dem. Man har jo mange muligheter som sykepleier i kommunen, og jeg har fått prøvd mange forskjellige arbeidsoppgaver, og det har jeg sett skikkelig pris på. Jeg er veldig glad i plassen jeg bor på, og jeg er veldig glad for at ungene mine får vokse opp her. Jeg synes det er en trygg plass. Nærhet til naturen er jo fantastisk. Jeg kan gå rett ned i fjæra og padle kajak hvis jeg vil. Og jeg er så privilegiert at jeg kan gå rett ut av døra og gå på en fjelltopp. Og det tror jeg må være noe av det beste med å bo her.